Klar for en tur nedom sentrum? Og... Ja da, det blir allerede. Og du stoler på sjåføren? Ja, best gjør jeg vel det. Og det er ikke is på veien og ikke noen til den klart. Skulle gi meg prøveklut i dag. Ja, ja, men det er jo allerede. Ja, det er jo kjempeflott. Det er jo alle tiders. Det er jo alle tiders det her. Og jeg tenker særlig på de som ikke har noen som kan støtte dem og ta dem ut.